Gjennom tidene noen som hevder det som har peiling. Og han venter på toppen, går ned på avsats nummer 1. From gate number 1. The leader of Raw Air Tournament 2018. And leader of the World Cup. And the world's best ski jumper this winter. Fra Polen skal vi nå slippe av gården. Mann som tok over tronen etter Adam Malysz i Polen, og han er den desidert mest populære idrettsutøver i Polen. Ta godt imot denne fantastiske skihopper, Kamil Stock! Han lever igjen og igjen. 146 meter!